se så søtt da, hæ? Skittig gjennom søte små burger med små miniatyrer. Og til og med navnet er søtt, King Domino, altså kongen av domino. Men det er ikke sånn vanlige dominobrikker med sånn tall på hver side, sånn. Vet du hva? Vi hopper rett på det. Vi sjekker ut King Domino! Forresten, la meg vise baksiden. Jeg fikk artisten til å tegne for meg. Eller han var der, og det var egentlig Terje som hjalp meg, men sjekk det her da, han bruker sikkert et kvarter på det. Så tusen takk til han, og tusen takk til Terje og de andre som stod og ventet på det. Det var veldig kult. Det her er rett og slett King Domandre. Hehehe. Hello! Her er noen bunker med brikker, og de er bare slått og heisende tilfeldig. Og de skal egentlig legges i en stor stabel sånn, og så putter vi de i esker. På baksiden så ser du det er sånn fin, søt liten grafikk med tosidige ting. Altså du har alltid to sider med forskjellige ting, eller tilfellet to skoger. På baksiden så er det et nummer som du sikkert så. Og det nummeret bestemmer da hvilken rekkefølge du skal legges i, og det har veldig stor betydning senere. Men det legges jo sånn, og så legges det i en eske, så du har aldri kontroll på hvilket nummer som er. Så du kan ikke planlegge, hvis du tenker på det, av disse tilsene her, hva som kommer til å komme, annet enn at du har sannsynlighetsberegning for hva som kommer senere. Men vi stokker disse og legger de i esker, og så spinner vi rett på spillet. Det er det enkleste. Så i esker her, så er det flere konger, og det er hvis du spiller to spillere, for da får dere to konger hver, og en runde varer mye kjappere, for du velger to brikker per tur. Men vi tar nå fire brikker fra esker, sjekker vi, oi, et nummer for mye, sjekker vi nummerene. Så da tar vi det laveste nær boksen, sånn, og det høyeste vekk av boksen, og så snur vi de. Nå skal startspilleren velge først en av disse fire brikkene, og legge til kongeriket sitt. Så da gjør vi egentlig sånn. Han går først, og så du, og så han, for eksempel. Etterpå så tar vi fire nye brikker, og se. Og akkurat sammen med de, tar det laveste først, og så går de andre etter stigende rekkefølge. Sånn. Nå begynner vi nærmest eska, og der har du litt av det poenget med tallet, som bestemmer hvor du skal legge disse her. Du ser, hver brikke har forskjellige ting. Her er det da bare hav, mens her så har du hav med krone på. Det er kronene som skårer deg poeng, ikke havet alene. Så derfor ligger det sånn, du ser kronene er høyere oppe enn de lave tallene, som du ser. Det var 7 mot 31. Nå skal da rosa gå først. Så rosa kan da velge å ta hvilken som helst av de nye brikkene her, men ved å gjøre det, hvis jeg legger den der, så vil rosa gå sist i neste tur. Så da er det mer fornuftig å legge der sine samme brikke, mer eller mindre. Det er helt identisk. Og så går gul, og da må forresten rosa velge å legge denne inntil sin borg. Og da er det byggeregler. Borgen er en joker, du kan legge alt inntil der, men hvis du skal ligge videre nå, så må minst en av disse matche. Så jeg kan legge sånn fint nå, men ikke sånn, for det matcher ikke. Og så snart jeg har fått 5 i bredden, så kan jeg ikke bygge mer i bredden, eller 5 i høyden kan jeg ikke bygge mer i høyden, men jeg bestemmer helt selv hvordan jeg ønsker å orientere det i forhold til hvor kongeriket mitt er. Jeg trenger ikke å bygge rundt kongeriket, jeg kan bygge 5x5, det er den eneste regelen. Så hvis jeg ikke har lov til å legge noe sted, så må jeg bare hive det vekk, for det er skikkelig sløsing. Men nå legger rosa en sånn, så tar jeg gul. Gul holder veldig ørken og vann, så vi kan godt gå dit. Så legger jeg en sånn, nå er grønn for ørken og sump. Så vi kan kanskje gå på noe annet. Vi velger først neste gang, sånn. Nå er grønn. Og så blå må du ta den, så blir det sist neste runde også. Og så tar vi 4 nye brikker. Akkurat som regel som før. 4, 5, 36 og 42. Se, bare skog uten ting. Har du 1 krone, og har du 2 kroner på den 40. Det er ganske bra. Grønn går først. Og sånn holder vi på, frem og tilbake, helt til alle brikkene jeg skal ha tatt, og alle har bygd hvert sitt kongerike. Så går vi til poeng. Ok, så gul spiller, han er ferdig. Han har lagt alle sine brikker der. Og da teller vi poeng. Og jeg ser på kroner, det er kroner som gir poeng. Så her er det en ørkenområde uten kroner på, 0 poeng. Her har vi 1, 2, 3, 4, 5 skoger, det er ganske bra. Ingen kroner, 0 poeng. Mens sjøen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sjøbrikker, gange 1, 2 kroner. Så 7 ganger 2, 14 poeng for de. 2 skoger uten kroner, igjen ingen poeng. Men her har vi da 3 ganger 2, som er 6 poeng. Her har vi 1 ganger 2, som er 2 poeng. Så her er det masse poeng som ikke får oss, fordi det mangler en krone på de forskjellige brikkene. Så det er enten uflaks, eller dårlig planlegging av den gule spilleren. Men 16 poeng er veldig bra, men ikke fullt så bra på resten. Så enkel er scoringen. Og sjekk den brikken her da.
3 kroner i gruva. Gruven er ofte verdt masse poeng, men andre spillere kommer garantert til å se, du, han der har 2 gruver og 5 kroner. Hvis han får 1 til nå, så øker jo poengene eksponensielt, vet du. Så stopp han, hvis ikke så vinner han automatisk. Og selvfølgelig så sitter du der og tenker yes, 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 og så går det ikke helt planlagt. Spillet er super duper enkelt å forklare, og det er flott grafikk, og det er så enkelt å komme inn i, men likevel så er det så mye valg underveis på grunn av den enkle metodikken. Du velger en brikke, og da får du velge hvilken posisjon du får ut fra de neste brikkene som kommer. Du aner ikke hvilke brikker det er, men du kan være heldig, men du får det første valget, og det er ofte viktig. Men jo tidligere ute du er, jo mindre verdi har brikken, fordi de har ikke kroner på seg. Det kommer litt an på hvilken rekkefølge her kommer, og av og til får du høye tall etter hverandre, av og til har du noen som er betydelig bedre enn andre. Men hvis du har første valget, så vil du selvfølgelig kunne velge den beste brikken for deg. Og det er jo forskjellig fra hver spiller. Så spillet er veldig enkelt, det er lett fattelig, men likevel så er det så mye dypt i det spillet her. Det er et skikkelig søtt lite spill som tar 15 minutter å spille. Jeg har ikke prøvd med 2 spillere enda, jeg har prøvd med 3 og 4, men ikke med 2. Og jeg synes det funker veldig bra. Jeg vil anta at med 2 spillere så er det litt mer taktisk også, men det går mye kjappere også, for du får jo 2 brikker per tur. Men jeg liker å spille. Det er veldig søtt, lite, og ja, jeg skal prøve å ikke la meg påvirke av tegninger på innsida. Det lar meg faktisk ikke gjøre, for jeg synes spillet er bra i seg selv. Og det er så unødvendige komponenter, den borger her, helt unødvendige, men søtt lite, altså alt er så velgjort i det her. Så Blue Orange Games, har, altså de som har laget spillet, de har virkelig, de har satt på stortommer her. Og dette er jo et spill fra Bruno Catala, se her, Bruno Catala. Det er et veldig stort navn i brettspillindustrien, han lager ganske mange spillpartier, nesten som den nye kritiksiden. Så det er også et navn som du bør legge merke til i brettspillmiljøet, Bruno Catala. Han lager ordentlige spill, det handler egentlig ikke noe søppel enda, altså. Du kan ofte gå til han og tenke at, ok, du har et godt spill, og i tilfellet her, så er det veldig bra. Så, King Domino, veldig fin anbefaling for meg. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden her. Håper du har fått et godt inntrykk av spillet, eller et dårlig inntrykk, litt avhengig av som du ser selvfølgelig, men et inntrykk som gjør at du kan gjøre et valg om det er et spill for deg eller ikke. Så, kos deg videre.